Reality check. Reality check. Og med det ønsker jeg velkommen til dagens utgave av Reality check. Vi skal se på en del ting, blant annet vår egen regjerings ønske om utvidet fullmakte. Vi skal ta en liten titt på hva som har blitt sagt i den forbindelse. Vurder det opp imot hva som skjer i disse koronatider. Så, ganske mye informasjon som plutselig kom min vei uten at jeg helt så det for meg, bare for en time eller to siden. Så den her blir ganske annerledes enn jeg tenkte opprinnelig, så du vil høre en del klikk sånn som det der, som er min pause- og startknapp. For en kort tid siden, ja, skal vi se, 3 timer siden, hadde jeg en samtale med min lege, som kunne opplyse om at her i distriktet så er det 0,2% av registrert korona, sa han, ikke covid-19, så man blir jo unektelig litt, jeg antar det var covid-19 han mente, så ikke blir man unektelig litt rann skeptisk til tallet, fordi at ordinær forkjølelse er koronavirus. Koronavirus i disse tider er, husker han har vært pina litt lenge for å finne noen som ikke har snev av det, vil jeg tro, uten at jeg er noe lege. Men ok, 0,2% i Nordmøre, Møre og Romsdal, som er et tall vi bare tar imot. Det er lavt. Vi vet følgende, at over 90%, ja, 95%, kanskje mer, har kun veldig svake, milde symptomer. Det er ganske likt en forkjølelse. De symptomer som er utlagt, jeg kunne sverge på at jeg hadde covid-19 87 ganger i mitt liv, minst. Nå tar jeg en titt på dem. Så, og jeg tror ikke jeg er alene om å føle på den. Uansett, vi har en regjering. Vi har Erna Solberg. Vi har, ja, dere vet hvem som sitter her. Som ønsker utvidede fullmakter. Oi, hva gjør vi med det? Vel, punkt 1. La oss se litt på hva de faktisk sier da. De sier blant annet. Hør da. Dette er fra NRK. Hvordan sier jeg eller noe sånt? Og ja, loven åpner for å sette gjeldende lover til side. Den der åpningssetningen, det er jo helt utrolig. Å sette gjeldende lover til side. Wow! Du kunne like gjerne skrevet ok, her stipuleres hvordan det norske diktaturet vil se ut, hvilken fremferd vi har overfor våre lover og så videre. Fremferden er rett og lett, vi setter dem til side. Komma. Uten at regjeringen må gå til Stortinget. Den skal sørge for at normale funksjoner i samfunnet kan holdes oppe så lenge krisen pågår, sier statsminister Erna Solberg. Ok, det er mulig jeg er litt teitere og litt dummere enn de flest. Eller kanskje ikke. Vet ikke, det er for andre å avgjøre. Men jeg må innrømme, jeg lurer virkelig på hvordan kan mye mer makt i, gudene, beskytte oss nær sagt, i så
få hender. Hvordan kan det på noen som helst måte sikre normale funksjoner i samfunnet så lenge krisen pågår? Uten at man tyr til diktatoriske virkemidler, til tyranniet. Rett og slett. Som vi skal ha et veldig nært fokus på. For det her er ikke noe som skjer kun i Norge. Det her skjer nå over en hel verden. Og for å minne litt om hva vi snakket om i går. Det var i går. Ja, i hvert fall publisert i går. Jo, det var i går. Og vi har jo sett for eksempel Kina ble tyllet som et foregangsland, som et wow-land når det gjelder behandling av det her. De virker å ha kontroll, virker å ha. Det kan komme en bølge to. Hvis det kommer en bølge to, om det tyder på at viruset ikke er syklisk. Hvis det ikke er syklisk, så er vi i deep shit, faktisk. Kan du være for. Eller at det er del av syklusen. Gjenstår å skje. Den bølge 2, hvorvidt den skjer overhovedet. Meget spennende tema. Spennende tema. Det er synd at så veldig mye som er spennende også er forbundet med liv og død. Men ok. Men hva mer har Solberg på hjertet, tror jeg? Skal vi se. Ja. Veldig interessant paragraf. Så langt har vi innført tiltak i forskrifter med hjemmel i smittevernloven. Denne hjemmelen kan vi ikke benytte oss av for å håndtere utfordringer, og merk de ordene som kommer nå, som ikke er direkte knyttet til smitte, så de to viktigste, eller helsevesen, sier statsminister Solberg. En og annen måte å tolke det her på enn at det skal benyttes også når det ikke er snakk om helsekrise, når det ikke er snakk om en smittekrise, ikke snakk om en virus, bakterie, whatever. Jeg har store problemer med å se det her som noe annet enn rett og slett som en Hitler gjorde i sin tid, altså. Sørget for å bli valgt, sørget for å be og forsikre om at jo, det og det høres kanskje strengt ut, men vi skal aldri utnytte, vi skal aldri utnytte. Hvilket de for øvrig forsikre om. Også på en side her, ja, jeg finner det igjen. Skal vi se, det var noe mer her, vent litt. Ja, det var i aller høyeste grad noe mer. Som høres unektelig noe mer positivt ut. Solberg fortsetter. Dette er en ekstraordinær situasjon der vi har behov for å handle raskt. Vi vil derfor behandle en lov som gir oss mulighet til å gjøre unntak fra gjeldende lover. Med unntak for det som gjelder grunnloven og menneskerettigheter, sier Solberg. Og forsikrer, skal ikke utnyttes. Vel. Og ja, det glemte jeg å lese. Det var like ovenfor. Hvor det skrives lovforslaget skal gi regjeringen større handlingsrom for å håndtere utbruddet av koronavirus i Norge. Igjen, jeg minner jo, vi har vært jævla år, unnskyld språkbruken. Utbrudd av koronavirus i Norge, det kalles forkjølelse. SARS var også koronavirus. MERS var også koronavirus. Helt annen type av virus. Mye mer dødelige virus. Love and behold. Vi fighter dem off uten noe stor pandemi, uten millioner av døde. Så hvorfor man er så, virker å være så skråsikker før man vet noe som helst? For
Det er her man havner i en aldri så liten intellektuell, hva skal vi si, sjakk med seg selv, og blir fort sjakk matt med seg selv også. Ok. Sorry, jeg må gjøre en ting før jeg fortsetter. Ok. Den tingen gjør jeg eventuelt senere. Sånn er det når man jobber med noe man overhovedet ikke kan. Som her er en videopad-software som jeg prøver å få oversikt over. Ok. Formålet med den nye kriseloven, som jeg bekjent ikke er vedtatt enda. Håper det ikke, for Guds skyld ikke blir det. Ja, det skal vi også ta med oss. MDG og Rødt ble utelukket fra forhandlinger som pågikk i helga som var, visst nok. Lørdag, eller hva var det nå? Uansett så fortsetter, eller så skrives det i artikkel her, at formålet er å sørge for at de negative konsekvensene av krisen ikke blir større enn nødvendig for enkeltpersoner, næringsliv, offentlig sektor og samfunnet for øvrig. Og da er jeg allerede ved et stort hallo. Steng av byer, steng av land, gjør restriksjoner på transport, gjør alt vi har gjort frem til i dag, vel vitende om at de i praksis eneste i den store risikogruppa i over 80 år, med unntak av noen som kan være noe yngre, men da ha enten andre sykdommer, respiratoriske sykdommer, fortrinnsvis hjerte- og karsykdommer også, og medisinbruk på grunn av det, som kan påvirke deres immunforsvar og gjøre dem mye mer mottakelig for et hvilken som helst virus, et hvilken som helst bakterielt angrep. Så hvorfor dette viruset kaffer akkurat nå? Kaffer, hvorfor? Kaffer, hvorfor på Valsefjordsk? Så vet dere det jo, de som ikke visste. Point being, har vi vært forelagt empiriske bevis på at her må man i enkelte land, det være seg Iran, det være seg Kina, det være seg Italia, det være seg hvilke som helst land, har vi sett spontane massegraver bli gravd, folk rett og slett lik blir brent med fullt av desinfeksjonsmiddel, og så videre og så videre, klora, syra. Nei, vi har ikke det. Det er for en grunn. Selv om vi her snakker et veldig smittsomt virus, for det gjør vi. Husk hva ordinær influensa, det vi kaller ordinær influensa, som faktisk er mange ulike virus, ikke koronavirus det, men uansett, ordinær influensa smitter 1,2 nye mennesker. Hver smitta vil i gjennomsnitt smitte 1,2 nye. Covid-19 vil smitte 4 nye. Det er høyt, altså. Dette kan spre seg enormt raskt. Det er ikke det vi er i tvil om. Det er ikke der skoen trykker eller videre, kan man jo si. Det er overreaksjoner. Og hvis man vil rettferdiggjøre det med at det kan jo bli så ille. Vel, så langt i år hadde dødd over 102.000 mennesker av influensa. Så langt i år. Vi skriver 24. mars. Ok. 102.000 dø av influensa. Ta inn den. Drøye 15.000, antageligvis 16.000 i dag, er dø av covid-19. Nesten alle over 80. Så, hva er det vi egentlig ser her? Ja, hva er det egentlig som skjer? Jo mer jeg leser av den pressemeldingen,
som er gjengitt i artikkelen fra NRK. Der, jeg blir faktisk småskremt. I en pressemelding nevnes endringer for å sikre at folk ikke mister velferdsytelser, og for at domstolene skal opprettholde sin kritiske samfunnsfunksjon. Som områder den nye loven kan benyttes på. Ok. Jeg tror ikke dette gjør primært helse. At dette... Dere skjønner hvor jeg vil. Dette er veldig forvirrende, faktisk. For at det var faktisk ikke meg bekjent at noen var i ferd med å miste sine velferdsytelser, slik lovverket i skrivende stund er. Man får jo fort det inntrykket at det lett kunne skjedd. Hvis det er tilfellet, så da er det på tide vi forlanger en 100% gjennomsiktighet av rubbel og bit hva som foregår på Løvebakken, for da foregår det mye verre ting enn vi har noen av oss kunne forestilt oss tydeligvis. Behovet for en sånn lov er nok neppe til stede, etter min mening. For øvrig, hva er det vi ser skje per i dag? Jo, vi ser innskrenkning på reising, vi ser utesteder stengt, vi ser oppfordring til 2 meters avstand, selv om det er luftbårent, dråpebårent, kan eksistere utenfor kroppen under diverse klimatiske forhold så og så lenge. Sikkert avhengig av hvilken del av syklusen det er i, selve viruset. Så, hva man her kan hente ut av fordeler for den vanlige mann og kvinne på, eller hva helse angår. Altså, trenger vi virkelig en ekstraordinær ny lov? En kriselov for å behandle den del av Norges befolkning som er over 80? Det er jo den realiteten som vi forholder oss til. Vi har ikke sykehuser og helsesentre landet rundt dekt av 20-30-40-åringer. Ikke 50-åringer, ikke 60-åringer. Så, da tillater jeg meg å være litt djevelens advokat og lese litt mellom linjene her. Når vi blir forsikret om at folk ikke mister velferdsytelser, så er det jo tydelig at den loven, den nye kriseloven man vil ha, hvis den evner å sikre ytelsene, vær trygg på at den evner å usikre dem også. Det er den delen de ikke sier til oss, dessverre. Åh, ja. Da skal vi ha en liten pause her. Snakket uavbrutt i 18 minutter og 19 minutter. Det får holde akkurat nå. En liten pause. Den pausetrudeluten, jeg tror jeg med, den blir heldigvis ikke noe av. Jeg skjønner fritten av det her. Skal nå få snekere sammen denne podcasten i dag også. Ok, vi høres om litt. Med det, velkommen tilbake til Reality Check. Vi har sådd litt tvil, for å si mildt, rundt den... Dessverre må vi anta at loven vil bli vedtatt. Folk i frykt, ledere i frykt, alle er i frykt. Leve i frykt. Så godt som alle. Til tross for
Så langt i år, 102 000 døde av ordinær influensa. Drøye 16 000 av covid-19. Og husk nå på at de første symptomer fra Wuhan-distriktet er loggført 1. desember 2019. Hvilket vil bety at vi har eksistens av virus før det. I november. Vi vet ikke hvor viruset, hvordan virus har sin opprinnelse. Om det kunne vi ha hatt en veldig lang debatt. Hvis man drar inn folk som Fred Hoyle, som var hele det etablerte vitenskapelig miljø imot når det gjaldt virus sin opprinnelse. Han så på dem som ting vi fikk via kometer og så videre. Det kommer fra verdensrommet. Den debatten skal vi ikke ta her og nå. Vi tar den sikkert en gang senere. Vi skal la den kriseloven hvile straks. Men en ting, og da tror jeg vi nærmer oss hva det faktisk dreier seg om. Som man vil skalere opp. Vi har en nyhet her fra i dag, fra klokken 14.43. 20 000 i bot for karantenebrudd. En mann fra Kongsvinger har fått en bot på 20 000 kroner etter å ha brutt karantenereglene. Det skriver Innlandet politidistrikt i en pressemelding. Mannen var pålagt karantene etter en ferie i Tyrkia, men dro likevel på fest med flere mennesker. 20 000 i bot for å dra på en fest med flere mennesker. Artikkelen sier ikke noe om hvorvidt mannen faktisk hadde koronaviruset. Altså covid-19. Eneste måten å forsikre seg på hvorvidt man har det eller ikke, det er å dra blod. En blodprøve. Sikkert rimelig kostbar. Ergo så tester man på symptom. Så har du en ordinær forkjølelse, så vil du i dag nok få beskjed om at du må i karantene. Ikke fordi du er smittet av covid-19, for det vet ikke vedkommende som gir deg den karantenen. Ta med den og tenk litt over den. Symptomer er måten man kartlegger det her på. Og når jeg tenker tilbake i mitt liv og kunne sverge på at jeg har haft covid-19 minst 7-8 ganger, for ikke å si 10-20 ganger. Jeg lyttet til et intervju med David Icke i går, som kunne han gått gjennom samtlige punkter så godt som på den der checklista, symptomlista, og fant ut at 2-3 måneder før jul så hadde både han og sønn sannsynligvis den sykdommen da, for jeg sjekket for alle. Det er bare å tikke off the boxes, som han sa. Så vi kan ha ulike typer av virus i oss, og få presis, eller så godt som presis like symptom. Så å diagnostisere kun basert på symptom, det har vært prøvd før, og det har gitt noe vanvittige feilaktige tall. Polio, hvor mange som fikk diagnosen polio når de i virkeligheten var DDT-forgifta. Det vites ikke. Men de tallene jeg har vært og kikket på, de antyder i hvert fall enormt antall. Ok, vi lar kriseloven og dens vedtak, eller forhåpentlig ikke vedtak, ligge. Heller se litt på hva som burde vært gjort i en tid der folk begynner å bli rimelig handlingslammet av frykt. Frykt er et forferdelig dårlig utgangspunkt når det gjelder å fatte
beslutninger som har som er rasjonelle. Frykt er irrasjonelt. Det er et irrasjonelt fenomen. Rent bortsett fra hvis du står face to face med en kobraslange, så ok. Du vil kanskje gjøre det i brå bevegelsene akkurat da. Du har en veldig god grunn til å være livredd da. Har vi det nå? Nei. Likevel, så jeg oppfordrer alle en hver til å gå seg en tur ut i sitt lokalmiljø, det være seg bygd eller by, storby eller landsby, jeg har sagt. Hva mange ser du i gataen? Hva mange løp fra spritdisinfeksjonsapparat til det neste? Og er overbevist om at bare de besøker sin tante på 60, så tar de livet av henne, eller stor fare for det. Det er ikke rasjonelt, folkens. Det er irrasjonelt. Så ta med oss at frykt er det dårligste grunnlaget å fatte beslutninger på. De vil bli irrasjonelle. Muligens har det noe med har det muligens noe å gjøre med hvorfor vi ikke har gjort en del av de tingene som fra mitt ståsted burde vært soleklar. Nå vet vi, som vi opplyste sist, og helsevesenet kommer sånn til meg sikkert etter. Vi var inne om malaria-medisin, chloroquine-fosfate, som kinesiske leger sendte inn klinisk testingsrapport på til vårt publisert i The Lancet 19. februar, om jeg husker rett, til det var 9. 9. 19. I de her alt anbefalte, som sagt, fabelaktige resultat. Bruk av C-vitamin har vært veldig vitalt i behandlingen. Så, to punkter som burde vært dønn klar. Hvis det er slik å forstå at våre myndigheter tenker på vårt beste, kun på vårt beste. Det ene er gratis C-vitamin. Det andre er gratis medisin, gratis behandling, alt gratis. I behandling av covid-19, så fremt man ikke snakker søkende rike folk som kan betale hva det så måtte være. Det er noe som vi faktisk bør få inn fortere enn F, fordi så mange vil miste jobb, vil miste formue hvis de har en, vil miste hus og hjem i verste fall, bil, være uten arbeid. Skulle man da bli syk? Skulle viruset eksempelvis mutere og begynne å ta livet av yngre folk enn 80-85 pluss? Ok, helt annen situasjon. Så hvis det er den type forhåndsregler man har i tankene, ikke kom og fortell meg at vi trenger en ny kriselov for å få gratis C-vitamin og gratis behandling av en sykdom. Står det så dårlig til i det norske samfunnet at det ikke kan vedtas ordinært gjennom storting, gjennom stortingsvedtak, flertalsvedtak, eller eventuelt en folkeavstemning, en av to, eller begge deler for den saks skyld. Det er selvfølgelig mulig. I stedet så fokuserer man på den der jævla kriseloven. Pardon my French. Ok, vi skal snart avslutte
Denne podcasten, det blir en til i løpet av dagen her på feelingen. Det kjenner sånn ut. Kjenner på gikta. Jeg begynner å bli gammel, folkens. Herregud. Jeg er altså da, skal vi se, 28 dager innan jeg blir 50 år. Hjelp. Ja. Gratis C-vitamin. Gratis medisin, i det hele tatt, gratis behandling. Det burde vært vedtatt, det burde vært, så ingen var i tvil om det. Vi burde også fått nedfelt etter hvert som oversiktene over tap av jobba, tap av inntjening og så videre strømme inn, så må det resonere i vårt pensjonsfond. Vi kan ikke lenger ha 4/5 av det kun til investering i utlandet. Her må vi tenke faktisk på oss selv. Litt mer enn vi nok gjør. Og da spesielt på de grupperne i samfunnet som er voksne, veldig voksne, som har lite, som har mindre, som har minst, som lever fra hånd til munn. Jeg er blant dem, så jeg vet hva jeg snakker om. Skulle jeg få påvist en covid-19 og medisin vil koste så og så mye, og vi snakker tusenvis og tusenvis og kanskje 10.000-vis. Ikke sjans. Ikke noe sjans. I USA har vi en situasjon der 50% av ca. 330 millioner ikke tåler uforutsett regning på mellom 500 og 1000 dollar, mellom 5000 og 10.000 kroner, uten at det knekker månedsbudsjett, for ikke å si årsbudsjett. Så det er en del ting, en del faktorer som rimer veldig dårlig med hvor myndighetene har sitt fokus. Ikke minst er det veldig syndig i noe jeg holdt på å glemme av her. Som dere vet, eller kanskje ikke vet, det pågår. Tross alle rykter og påstander om at øvelsen er avlyst. Defender Europe, eller hva er den heter? Der 10.000-vis av soldater, ubeskyttet, uten hazmat-drakte, raser gjennom Europa og utfører en militærøvelse. Den er ikke avlyst. Den er nedskalert. Yes, nedskalert. Fortsatt snakker vi 1.000-vis, kanskje 10.000-vis, av soldater som skal rase gjennom smittebefengte land, et potensielt dødelig virus. Ok, var det så dødelig for de soldaterne, tror du det ville gått av stabelen? Nei, det ville ikke gjort det, vet du. Der har våre myndigheter veldig lite fokus. Jeg kan ikke huske hvert eller lest. Våre myndigheter forlanger den avlyst, tvert imot så er de med, de deltar. Norske soldater er mer bekjent, ubeskyttet med i øvelsen. Så vi oppsummerer bare lynkjapt her hva vi burde fokusert på som gratis C-vitamin, gratis malaria-medisin som kloroquin, fosfeit og... Du hørte her, om du ikke leste det på min Facebook-side for ukesvis siden, at det er en veldig effektiv medisin. Norske myndigheter, helsemyndigheter virker å ha tatt opp barn omsider. Gratis behandling til alle som trenger en behandling. Og få noe stans av den jævla... Pardon meg for den skien. Det er ikke en måte å si det på, det er mitt vokabular.
Få stansa den jævla militærøvelsen som pågår i Europa. Dette er ikke tida for å springe rundt og være smittefangere. Forbli asymptomatisk selv, og så kanskje bli sendt gudene vet hvor. Med mindre da, det er noen der som vil noe helt annet med det der. Det blir muligens vårt fokus for neste podcast. Kjem i løpet av dagen, natta eller i morgen. Takk for meg, folkens. Takk for at dere orket å lytte. Ja, så vil jeg bare helt til slutt avslutte med beklager diverse sånne og språklige hiccups. Litt under the weather, som de sier. Ja, sikkert covid-19. Neppe. Som min lege kunne opplyse meg til der i dag. 0,2% registrert covid-19 i Kristiansund eller Omegn. Så ja, litt under det bedre. Så det har vært litt holdt på nys, holdt på hosta. Men vi kommer oss da gjennom det, gjør vi ikke. Satser på det. Til neste gang, tusen takk for meg. Ha det.